Steinar Pedersen og Vålerenga vinner over Pappa og Amazon 1-0. Hva sier du, Steinar? Det ble litt tøffere enn vi hadde satt pris på i dag, tror jeg, synes jeg. All honnør til et godt organisert, hardt arbeidende Amazon. De har sågar en veldig farlig sjanse som vi gir dem i begynnelsen. Utover det så har de jo ingenting å straffe oss med. Men de gjør det vanskelig for oss i forhold til offensive spillet. Så vi er jo ikke fornøyde med vår offensive prestasjon selvfølgelig. Men all honnør til jentene i grønt, for de jobber knallhardt. Hvordan er det å tape duellen mot sønnen sin? Nei, det er en fotballkamp som endte 1-0 til det laget som var best. Men i dag er det virkelig honnør til jentene i Amazon, for de gjorde det som vi bare ble enige om. Altså, denne formen for motstand, det liker ikke Vålerenga så godt. Og da måtte de opp på mye høyere nivå enn de første 45 minutterne. Men når jeg så byttene, så fryktet jeg jo at det ville bli som det ble. Men de siste 20 minutterne, da er det den forskjellen som skal være, og så kom målet. Men alle honnør til jentene, det ble en god kamp faktisk. Men litt om, det er jo et poeng dette her med slektsduellen, og hvordan er det å møte sin sønn på andre banehalvdelen igjen da? Nei, det er jeg så vant til. Så, som trener i start så spilte vi mot Lillestrøm og med strømskots, og nei, jeg er vant til å ha han på andre siden. Så jeg var faktisk vant til å ta på mot han også.